Ja, du kan komme igjen neste onsdag. Han er sørlending, da. Og han her Tarsten setter seg på huk foran meg og begynner å olje meg inn. Og jeg mener, jeg er mann. Hvis jeg lukker øynene, så er det ett faens fett, for å si det rett. Takk. Hans Leonard, det er det i salg nå. Jeg vil få en tekstmelding akkurat i det øyeblikket.